januar. Ta vel imot kveldens Roastmaster, Helene Vikstvedt. Velkommen til Roast fra januar. Nok en gang skal vi legge en suksessfull nordmann på grillen, og til å marinere han skikkelig har vi med oss en fabelaktig gjeng. Ønsk velkommen Ole Martin Alfsen. Henrik Kodesen. Sigrid Bonde Tusvik. Geir Skau. Og Jørn Hoel. Vi er her i kveld for å gjøre ære på en person som ikke bare har imponert en hel nasjon, men hele verden med sin fantastiske mat. Kveldens hedersgjest er Moss store sønn. Han er æresborger av Frankrike, ridder av St. Olavs orden og Norges definitivt mest kjente gourmetkokk. I de siste årene har han erobret TV-mediet og vant Gullruten som beste programleder i 2009. Hvordan har du det? Vær så god, sitt. Hvordan jeg har det? Ja. Foreløpig veldig bra. Ja, det er fint. Men når jeg sa ja til dette, så visste jeg egentlig ikke hva jeg sa ja til. Nei, ikke sant. Vi får se hvordan det går. Du, hvordan er du på å ta imot tilbakemeldinger? Er du god på det? Veldig dårlig på kritikk. Ja, nettopp. Ja. Greit, men du, jeg tenker at vi bare kjører i gang her, og så ser vi hvordan det går, rett og slett. Har ikke noe valg. Nei. Og nå, damer, er det bare å spenne seg fast, for det kan lett dirre litt i trusa når man skal ta imot det store sexsymbolet fra 80-tallet. Her er han, noen forretter med gåslever senere, artist og Hellstrøm-venn, Jørn Hoel. Ja, tusen takk for det, Helen. Det er jo... Litt artig for meg å være her i dag. Jeg ser jo en 3-4 jente i salen her som jeg ikke har pult. Dette kan bli riktig festlig. Veldig bra. Ellers så ser jeg at det er mye pene folk i panelet her. Jeg mener, i disse tider med... ansiktsløftinger, fettsuging, botox, pilates, sats og alt det her. Så det er flott å være her i panelet og se at det er noen som gir faen. Eivind er kokk, og kokkyrket er jo omtrent verdens eldste yrke. Apropos verdens eldste yrke, Sigrid? Men du, Sigrid, når er du født? 1980, nettopp. I 79 så lagde jeg den sangen «Vi skal elske i sneen». Og den lagde jeg til mor di. Jeg ser jo at du har omtrent samme nasen som jeg har. Men så var det deg, Eivind. Dere vet, Eivind har jo en rekke utmerkelser. Han har jo fått, jeg ser du har en på. Han er også ridder av den franske æreslegion. Han er ridder av den kongelige norske St. Olavs orden. Og han har tatt svømmeknappen. Fantastisk. Noe av det som gjør Eivind unik er hans sterke engasjement. Jeg har lyst til å sitere deg fra et intervju i Dagbladet. Jeg var på omvisning på Gilde slakteri for å velge ut 20 skrotter til en konkurranse. Lammeskrotter, ja. Ja, var det lam? Mm. Og det var en der som sa at jeg tok på slaktet som om det var en kvinne. Og ja, det gjør jeg.
Når jeg ser noe vakkert, får jeg lyst til å beføle det. Ja. Jeg mener, jeg har hørt om folk som tenner på dyreseks. Og det er ekkelt nok, men nekrofil dyreseks. Det er litt sært det der, Eivind. Jeg mener, jeg har selv sett deg at du har befølt en dyreskrott. Ja, så det godt ut? Nei, jeg vet ikke, det var en gay skur. De tok han på han i sted. Men Eivind, det skal du vite. Det er ingen som har gjort like mye for rekrutteringen til norsk restaurantbransje som Ole Martin Olsen. Og jeg er stolt av deg. Og jeg gleder meg til neste gang jeg skal bli invitert hjem på middag til deg. Jeg vet at det kommer til å bli helt fantastisk. Og det blir ikke så jævlig dyrt heller. Bare en 4-5-6 tusen spenn. Men vi kommer ikke utenom Bagatell. Han som er i Bagatell er Kristen Sveaas. Og Eivind, du har blitt revkjørt av Kristen Sveaas i mange år. Nei. Men ikke bare det. Men ikke bare det. Han behandlet deg dårlig i forhold til restauranten også. Tusen takk for at jeg fikk lov til å komme hit i kveld. Tusen takk, Eivind. Så reiser jeg. Vi har fått spørsmål fra salen om Anne-Kat. Harland sitter i panelet kveld, og det gjør hun ikke, men dere tenker helt sikkert på jernleppa fra Nordstrand. Her er Sigrid Bonde Tusvik. Ja, tusen takk for det, Helene. Altid like pent kledd fra med Hennes & Mauritz-kolleksjonen Big is Beautiful. Det er fint å se på. Jeg er oppriktig glad for å få lov til å være her og roaste Norges fjerde, femte, sjette beste kokk. Men aller først så er det noe jeg har bare lyst til å bli litt sånn ferdig med, fordi jeg har jo da fått æren av å få lov til å være på samme scene som ekskjæresten min. Det er Henrik Todesen, heter han. Og hvis du er sammen med Henrik Todesen, så er du i så fall den siste i vennegjengen som får vite at det er slutt. Oppskriften til Henrik på det perfekte brudd er nemlig som følger. Først så slutter han å ligge med deg. Så slutter han å prate med deg. Så slutter han å være i samme rom som deg. Og den dagen du skal ringe og melde han savnet, så får du en SMS der det står at forholdet ikke fungerer lenger. Han har skjerpet seg nå, altså. Han har skjerpet seg nå. Nå dumper han bare damer på Facebook-chatten i stedet for. Men etter et sånt brudd, folkens, så skjønner dere jo at jeg gikk rundt og ønsket han død. Ikke sant? I mange, mange, mange år. Men det er jeg ferdig med. Jeg ønsker han bare multihandicappet. Min største drøm hadde vært hvis Henrik kunne kommet rullende inn hit, ikke sant? Kanskje ikke sånn at han skulle være helt lam. Han skulle kunne styre pinnen med panna, selvfølgelig. Sånn. Og så skulle du hatt en stemmemaskin, og den skulle egentlig bare vært timet inn på sånn «Jeg er et rasør!» Visste dere forresten at Henrik Todesen liker å se på Tina og Bettina-sketsjene når han runker? Se
selv jeg blir flau av den vitsen der, altså. Men Tina Bettina er jo den målgruppa du liker å date nå for tida, så det det veldig bra. Bra, og etter bruddet med Henrik, så fikk jeg da heldigvis en ny kjæreste med TV-programmet Sigrid Søker kjæreste, og Henrik har da hermet fint etter det konseptet, og laget sin egen greie på torsdag kveld fra Nydalen. Og det var 370 jenter som søkte jakten på Henrik. Herregud, Henrik. 370 jenter. Hæ? Du lager TV2s største humorprogram, og så søker det 370 jenter. Selv han der lille, kvalme, blåbarbonden, jakten, Jostein, hadde flere frier, altså. Det Og jeg første, altså han hadde liksom 580 søkere første gangen, men faen, jeg ble så flau. Jeg ble så flau. Selv jeg liksom, altså det 4 år siden bruddet, Fredrik. Henrik? Så var det deg. Som ingen husker egentlig helt hva heter. Men jeg liker deg litt bitte grann, Alf Henrik. Og så det så gøy å se Jørn Hoel her, fordi jeg gikk på ungdomsskolen med datteren din, og da var jo du kjempepopulær. Og nå du liksom en mer fyr som ser ut som du har blåst opp veldig, og så har du lekket litt luft ut av deg. Det blir sånn skrukkeballong. Men tilbake til deg, kjære Hellstrøm, kjære Eivind. Har du fått haik ennå? Men jeg forstår ikke hvordan du egentlig har klart å bli så tjukk. Fordi du serverer jo mat i veldig, veldig, veldig små porsjoner. Eller det sånn at du lager kjempeporsjon, men så smaker du før du sender ut til kunden? Du snakker så sakte, nemlig at man skulle tro at du tenkte mens du snakket, men det gjør du jo ikke. Så du snakker så sakte på TV at jeg ofte tror at TV-en min har begynt å buffre. Vet du hva det betyr? Og jeg pleier å ta opp programmene dine på Getboxen, fordi jeg pleier å spole meg gjennom programmet, for da blir det normal fart på det, ikke sant? Nå gleder jeg meg veldig egentlig mest til å høre Henrik skal roaste, fordi kjenner jeg han rett, så begynner han veldig overraskende, og så han ferdig på 20 sekunder, og så aner du faktisk ikke hva han er. Taler fortalt norske C-kjendiser hvordan de skal lage mat. I kveld skal han belære Norges beste kokk. Ja, lykke til, kokkemann Ole Martin Alfsen. Ja, det altså en ære. Jeg utrolig glad for å kunne stå her i kveld. Det jo en ære å skulle få lov til å delta på en roast. Og spesielt ærefullt det også når Eivind Hellstrøm hedersperson. Samtidig synes jeg det litt sånn pussig å stå her, for jeg jo ikke noen humorist. Dere skjønner jo, ingen som har ledd denne i hvert fall. Men det jo veldig betryggende, og jeg synes det veldig ordentlig at jeg samlet med den gjengen som sitter her. Fordi makan til skrall, jævla forsamling, har jeg faen ikke sett makan til. Altså... Hva det med dette panelet her i aften? Altså, det en liksom gjeng med komikere, men hva disse stand-upperne tror de skal bidra med her i kveld? Vi har sett noen sånne tafatte forsøk på å roaste Eivind. Hvilken faen jævla spondus det de skal stå her og roaste Eivind Hellstrømme? Han kommer til å plukke hver enkelt av dere fra hverandre. Han kommer til å riste dere filer, roaste dere, steke dere eller grille dere. Og dere kommer til å løpe gråten ut herfra når dere ikke vender tilbake. Akkurat sånn som han har gjort med lærlinger i 3 tiår på Bagatell. Lille Henrik Todesen.
du har jo fått juling allerede. Og ja, altså, jeg kjenner jo deg litt fra fireskjærs middag. Og jeg må si, altså rent matmessig, Henrik, så synes jeg han gjorde det ganske bra. Men Henrik hadde også et show under maten. Altså, han fremførte et show. Og det var altså så pinlig affære. Og det eneste det som kan oppsummeres best er egentlig å bruke et sitat fra en av dine egne rollefigurer i Torsdag kveld fra Nydalen. Si unnskyld! Og når vi da også vet at Henrik har vært sammen med Tusvik, så må han i hvert fall være litt populær hos damene. Jeg skjønner egentlig ikke hvordan kan noen helt tenne på en sånn Ivo Caprino-duke. Altså, han er veldig søt, men han står der med oppsperret øyne. Han har en rar måte å snakke. Og han er veldig rar i høyre. Men, Eivind, kongen, hedersperson her i kveld. Altså, dette må jeg være ganske uvant for deg, var ikke det? Sitte her og bli roastet. Ja. Dårlig roasting forløpig. Ja, jeg synes ikke noe skru på deg. Ja, du synes det. Vi må se hva jeg klarer å bidra med. Vanligvis har vi Eivind Hellstrøm som reiser da rundt og griller kokker og restaurantansatte i det ganske land. Og er det noe han kan, så er det faktisk det, for mannen har trening, og trening gjør mester, er det ikke det, Eivind? Mm. Ja, veldig. Ja, og Eivind da har fått et eksempel på seg, men han er ikke bare en bølle som driver og slenger og kjefter med smella, men han er altså ganske flink til å gi konstruktive tilbakemeldinger. Og det er mange kokker som har fått fine tilbakemeldinger fra deg. Jeg synes et godt eksempel på det var da du ble intervjuet i TV2, i forbindelse med Erling Sundahl sin reklamekampanje for Rema 1000, hvor du da sier at om Erling, han er en skikkelig hore. Ja, ja, det var det jeg sa. Ja, men Eivind, it takes one to know one. Man har alltid vært opptatt av råvarer. Det skal være kortreist, det skal smake bra, det skal være ekte. Og det være seg da, altså norske råvarer, sånn som vilt og skaldyr. Det kan være franske østers, foie gras, vet jeg du er glad i. Franske oster, svensk høne. Eller hun er den brasilianske dama fra Stavanger som var med på Hellstrøm rydder opp. Ja. Som du også var med på date. Ja. Ja, altså det hadde jo sånn... Der har vi en sånn merkelig sånn blanding, ganske original blanding av kortreist og eksotisk på samme tid. Det er greit at du er glad i råvarer og lokale råvarer, men det er ikke alltid det er greit å dyppe agurken i dippen, er det det? Unge tunger har det også til at Eivind Hellstrøm blir fysisk. Han tar faktisk og lapper til både ansatte og andre som truer hans autoritet, og det er faktisk jeg et levende bevis på. Vår siste krangel, og det vi snakket om, var hva er best av kveit og piggvar. Altså, bare resultatet av det, det så sånn ut. Altså, hva sa du? Kveit og piggvar? Ja. Piggvar er best. Nei, altså, det er kveit. Det er greit, det er greit. Altså, Eivind har også noen meritter som det er verdt å feste seg ved. Han har utført ganske mange bra ting. Han har blant annet drevet bagatell i 27 år. Og han var den første, og lenge også den eneste, som hadde 2 stjerner i Guide Michelin. Og det skal han faen meg ha applaus for. Og nå har han ingen stjerner igjen. Nå er han bare der og blitt god og feit og tjukk. Og en som kan trøste meg er at du ser som en bittelitt smalere utgave av Michelin-mannen. Eivind, han savner ikke stjernesjern. Nei, dritt i det. Nei, det er ikke det. Vet du hva? Han har i stedet for å... Altså, det han gjør for å trøste deg, han kjøper seg 2 speil. Så står han sånn. Så, uansett... Epoken på bagatell er over, og som så mange andre ekteskap, så ender jo det med splid og uenighet. Og det dreide seg da om penger, som det så ofte gjør, og det er faktum da at Kristen Sveaas, altså hovedaksjonæren, han nekter da å betale de millioner det trengs for å få pusset opp kjøkkenet.
Sånn at Eivind kunne fått inn den nye rullatoren sin på kjøkkenet. Og jeg har faktisk med en, det hadde jeg faktisk glemt, jeg har med en hilsen fra Kristen her. Hyggelig. Ja, det hyggelig. Det står jeg gleder meg. Ja. Kristen Sveå skriver til deg, Eivind. Tusen takk for fine år, Eivind. Lykke til videre. Jeg liker deg veldig godt. Synes du en fin fyr? Glad i deg. Nei, jeg kødder. Her står det. Brenn i helvete. Til slutt så vil jeg egentlig bare benytte anledningen til å minne om hvilken fantastisk personlighet Eivind er. Han nyter stor respekt her i Norge, og han har veldig mange meritter. Han har fått utmerkelse både i, inn og utland. Og jeg er så innmari glad for at jeg har blitt kjent med deg. Det er liksom de siste 10 årene så har vi hatt litt med hverandre å gjøre i arbeidslivet, og så har det blitt en del private ting etter hvert, så jeg synes det er veldig hyggelig. Jeg setter veldig pris på det. Og det jeg også er veldig glad for å nå kunne stå og si, er at jeg er... Ikke kokken din! Takk for meg! Ja, Eivind, hvordan går det? Ja, det mye kjærlighet her. Går det bra? Det mye godhet. Det mye godhet, ja. Og mye empati. Ja. Så jeg overveldet. Ja, og fortsatt ved godt mot. Ja, for fader, altså, dette her jo dagligdags for meg. Ikke sant? Det nettopp det. Men du, vi skal ta en bitteliten pause, og så vi straks tilbake. Etter pausen. Hvor farlig kan en kokk egentlig være? Da jeg gikk på skolen, så var det ikke de tøffeste gutta, var ikke de som var best i hemmelskap. Hold deg unna konjakkralla til Hellstrøm. Det muligens det dyreste kjøretøyet i hele Norge, kanskje hele verden. Godt i gang med å glasere, gratinere og grytestekke kveldens hedersgjest, som selveste Eivind Hellstrøm! Neste taler foretrekker å ligge på rygg med skiftmøkkel under en av rustende gammel doning, men han liker også å mekke biler. Her kongen av groviser, Geir Skau. Tusen hjertelig takk, Helen. For noen år siden så var jeg i forbindelse med en presselansering av en kokebok. Eller om det var en ordbok i forbindelse med en kokebok, det vet jeg ikke, men det var i hvert fall Eivind som hadde skrevet i boka. Og det hele foregikk på gamle restauranten hans, Bagatell. Og jeg, i og med at jeg skulle på et sånt flott sted, så tok jeg selvfølgelig på meg det vakreste og fineste jeg hadde. En knallgul Grandiosa T-skjorte. Og så sier Eivind Hellstrøm at det første og siste gang noen går i den T-skjorta her inne. Men Eivind var selvsagt bare litt misunnelig den gangen. Så derfor, endelig kan du pynte deg med noe vakkert. Tusen takk. Endelig. Tusen takk. Jeg kommer ikke til å ta det på meg. Det kan du få. Men det flere kokker her i dag, og jeg synes jo det trivelig at en representant for cateringselskapet har kommet opp på scenen her i dag. Men det først og fremst helt fantastisk at Sigrid her. Hun begynner å bli gammel nå. Hun over 30 år, men holder seg jævla godt, om jeg så må si det selv. Så var jeg litt skuffet her, at ikke jeg fikk være med på det programmet med Sigrid treffer kjæresten, eller hva faen er det? Treffer drømmemannen, eller noe sånt. For der mente jeg at kunne jeg hatt et godt potensial, men så så jeg på dopsattesta det, og da tenkte jeg at dette hadde bare blitt ekkelt og leit. Jeg har jo tross alt en øvre grense, jeg også.
Men så er det kveldens hedersgjest da. Eivind Hellstrøm, hovedperson, mann med den høye hatten. Eivind Hellstrøm, mange mener at du er verdens beste kokk. Eller, ikke mange, Magne. Magne mener det. Kompisen min Magne mener det, jeg skulle hilse. Men, tro det eller ei, jeg har altså vært og spist, ikke bare Grandiosa t-skjorta, men jeg har vært og spist på Bagatell, da du var sjef der fremdeles. Når da? Nei, det var, du var, sto vel og kokte mat da, jeg vet da faen når du var. Jeg kjører jo ikke logg på hver gang jeg har vært på restaurant. Nei, men det kan jo ikke ha vært mange ganger. Det var den ene gangen med Grandiosa skjorta. Nei, det var det året jeg fikk hjem på skatten. Og det... Men, foreldrene mine, jeg kom fra et godt hjem, et møblert, noe overmøblert kanskje, vil noen si, men i hvert fall er jo ofte det med gamle folk som aldri bærer noe ut. De sa alltid til meg, hold deg unna minibarn og ring ikke rikstelefon. Det de glemte å si var, hold deg unna konjaktralla til Hellstrøm. Det er muligens det dyreste kjøretøyet i hele Norge, kanskje hele verden. Eivind har jobbet mange år som sjef, eller sjef, som det heter i den bransjen. Sjef. Du nytter jo ikke å si sjef uten at du virkelig drar inn rumpeballene. Sjef. Og, men det er jo bare restaurantbransjen som bruker ordet sjef. Det er jo, altså, det er jo så jordete. Du hører jo aldri noen som er IT-sjef. Eller politi-sjef. Men Eivind Hellstrøm er en frankofil snobb, det er vi vel enige alle sammen. Så leste jeg i et intervju her i Dagblad at Eivind Hellstrøm reagerte med sjokk og avsky da han oppdaget at norske folk hadde ketchup i kjøleskapet sitt. Men vi har ikke bare det, skjønner du, Eivind. Vi har Toro-ertestuing! Vi har Fjordlands risengrynsgrøt, og vi har Trøndersodd på svære spann! Tusen hjertelig takk for at jeg fikk råstre, Eivind, og jeg håper inderlig at du snart får åpne en ny restaurant. Jeg gleder meg til å være en av de første gjestene, ja. Og på innlomma så skal jeg ha med meg en flaske ketchup. Martin Beier-Olsen har vært ute på gaten for å sjekke hva folk syns om Eivind Hellstrøm, og han har latt seg kraftig inspirere av Norges beste programleder. Mitt store forbilde som programleder er gullrutevinner Eivind Hellstrøm. Så når jeg er ute og spør folk hva de syns om Eivind, er jeg kraftig inspirert av hans programlederstil. Hva syns du om Eivind Hellstrøm? Han synes jeg er en knakende kjekk kar. Han er morsom og underholdende. Kaller du det et svar? Hva? Kaller du det et svar? Det et svar? Hva mer skal jeg si? Altså, det er det verste svaret jeg har hørt i hele min karriere som reporter. Oh, ja. Er det sånne svar du serverer når folk kommer og stiller deg spørsmål? Han er jo topp på sett og vis. Men en jævel innimellom. Men, ja, ja, men altså sånn, hva er det du vil? Altså, du sier jo alt for mye. Gjør jeg det? Ja, altså, du har jo sortimentet alt for stort i din beskrivelse her nå. Kan du si noen ord om Eivind Hellstrøm? Kokk? Mesterkokk? Det er det verste jeg har hørt. Hva er det for møkk du driver og tilbyr meg? Har du overhovedet ingen stolthet på hva som kommer ut av munnen din? Hold deg kun til to ord. Han er god. Det var tre ord. Prøv igjen. Bra. Det var ett ord. Prøv igjen. En jævel. Du, jeg føler at du ikke er helt deg selv når du svarer på spørsmålene. Går det bra? Ja, sånn manisk latter. Det går bra. Slipp det ut. Få det ut. Få det ut. Alt sammen. Stå på her. Stå opp. Stell deg her. Stell deg opp her. Stell deg opp her. Se ut der. Hvem er et bra intervjuobjekt? Øyvind Hellstrøm. Nei, hvem er et bra intervjuobjekt?
Meg. Ja, si det. Hvem et bra intervjuobjekt? Jeg et bra intervjuobjekt. Høyre, høyre. Jeg et bra intervjuobjekt. Bra! Sånn skal du være. Ja. Jeg kunne ikke fått et svar med litt mer entusiasme for det du driver med. Altså, jo, han veldig opptatt av det han driver med, og han... når du ser han på TV, så kan man i hvert fall ane at han... Fortsett sånn. Så kommer jeg tilbake hit om to uker, så stiller jeg det samme spørsmålet igjen, og så ser vi om du har lært noe. Ja, ok. Ok, jeg har lært litt, da. Ja, Eivind, hva synes du om stilen? Det hørtes var mye positivt der. Ja, det var det, ikke sant? Og det tok ja, du til deg. Fantastisk. Ja, fantastisk. Overveldende. Ja, veldig, veldig bra. Du, neste taler best kjent som Bettina fra torsdag kveld fra Nydalen. I dag så har hun kledd seg ut som en pussykar som heter Henrik. Her komiker Henrik Todesen. Når jeg ser utover alle her i dag, så tenker jeg bare, for et panel! Dette er det Eik, eller er det... Det jo helt... Helt nydelig. Der. De nye vitsene sitter litt langt inn hos oss eldre. Men jeg skjønte det nå. Hei, panel. Jævlig bra. Sigrid Bonde Tusvik og jeg var jo sammen i nesten 5 år, og mange spør jo meg sånn, hvorfor dumpa du Sigrid? Og noen ganger så lurer jeg litt på det selv, og hun har jo veldig mange av de kjærestekvalitetene som man ofte ser etter da. Kritthvit hår i guttesveis, 3 tenner for mye i underkjeven, PR-kåt, klarer ikke å holde på hemmeligheter og har ligget med alle i vennegjengen din. Men noen ganger, Sigrid, så ser jeg tilbake på forholdet vårt og det vi hadde, og så angrer jeg faktisk noen ganger på at jeg ikke slo opp et par år før. For når jeg dumpa Sigrid, så skjedde det 2 ting. Hun ble morsom og slutta å spise. Så det at du en tynn kjendis i dag, kan du egentlig takke meg for. Bjørn Hol. Wow. For en karriere. For en bauta innen norsk musikk. Altså, når jeg ser på den nå, så begynner jeg å tenke litt på Michael Jackson. Og da tenker jeg, for det eneste som kan redde karrieren din nå, at du dauer. Det gjelder for så vidt Geir Skau også, bortsett fra at det ikke hjelper karrieren din, da. Eivind Hellstrøm. Norges mest snobbete drittsekk. Men Eivind jo så snobbete at når det går for han, så roper han «Jeg ankommer! Jeg ankommer!» Og så etterpå så sier han, vel, nå blir det kake og kaffe i salongen. Men Eivind jo en veldig respektert kokk, og folk jo nesten litt sånn redd for han. Hvor farlig kan en kokk egentlig være? Da jeg gikk på skolen, så var det ikke de tøffeste gutta, var ikke de som var best i heimkunnskap. De pleide å ligge i pissrenna. Jeg ser litt for meg 8. klasse. De tøffe gutta står på røykeren. Eivind Hellstrøm står sammen med glutenallergikerne. Står og skriter av en knallgod ratatouille han akkurat har lært. Og så tar glutenallergikerne og kaster Hellstrøm i pissrenna. Men Eivind, elsker maten din, elsker oppskriften dine, hater trynet ditt. Det var veldig hyggelig å få komme hit i dag. Takk skal du ha.
dagens hedersgjest lidd seg gjennom en haug av verbalt biffsnadder. Nå skal han smelle tilbake med en sprengt due. Han mannen som ikke jukser med sausen. Han ville gå til demo for å fjerne piffikrydder fra butikkhyllene. Vi beklager at det har vært så innmari mye rot her, men det er fint at du kan rydde opp. Her Eivind Hellstrøm! Ja, det heter ikke ratatouille, da. Det heter ratatouille. Mesdames, messieurs, chers francophiles, je suis vraiment désolé ce soir que vous avez dû souffrir, rester avec les amateurs misérables. Le mal prostitué. Le petit chef. Le gay, je ne sais pas si c'est Henri Tour de Seine ou Sigrid Bonde Tusvik. L'imbécile musicien Jørn Hoel ou le gros idiot Geir Schau. Dette forstod dere selvfølgelig ingenting av. Dere har vel aldri vært borte i en fransk åpning. Bortsett kanskje fra Henrik Todesen, da. Eller jeg glemte Jørn Hoel. Takk. Henrik, i torsdag kveld fra Nydalen så går det en, det er blitt meg fortalt, noe som heter jakten på Henrik Todesen. Men han påpeker i flere intervjuer at han ikke tror han finner den store kjærligheten. Det er klart han ikke finner den. Det er jo bare jenter med der. Men det er ikke noe gøy å mobbe Henrik for å være homo. Han har jo vært åpen på det lenge. Blant annet da han var sammen med han Sigrid Bonde Tusvik. Men fra en jålete hårbleker til en annen. Jørn Hoel, min gode venn. Jørn skjønner ikke hvorfor han har lagt på seg så mye etter at han ble gift. Den eneste fysiske aktiviteten han holdt på med, og som holdt ham i form før han ble gift, det var å reise rundt og pule damer. Takk skal du ha. Jeg har fortsatt det gode og smake på mat som Jørn har laget. Men derimot så jeg deg i Fire Stjerners middag. Der var du veldig god. Du var jævlig god til å tafse på Wenche Knudsen. For en gjeng. Ole Martin Alsen. Og jeg har jobbet i samme bransje. Likevel er det vanskelig å komme på noe negativt om deg. Rett og slett fordi jeg vet ikke hvor jeg skal begynne. Da jeg var på Ole Martins alder, så innkasserte jeg som den første i Norden 2 Michelin-stjerner. Ikke at jeg har noe morsomheter rundt det, men jeg bare nevner det når jeg først står her. Da jeg så kokkekollega Sven-Erik Renaa, som driver restaurant i Stavanger,
stille opp for Peppes pizza, og han lavet biff, pommes frites, ketchup, hele sulamitten, og la det opp av pizzaen, så tenkte jeg at det mulig å synke dypere som kokk? Ja da. Man kan for eksempel stå midt i programmet Fire stjerners middag i reklamesnutten og stille opp for tørkepapirruller. Jeg har hørt rykter om at Geir Skau, han har sluttet å spise med hendene. Han har faktisk gått over til kniv og gaffel. Og jeg synes at vi skal gi ham en applaus for det. Du skulle heller ha gjort karriere som pornoskuespiller. Du har alt som skal til. Du brautende. Du evig kåt. Hvem ikke det? Og du har... Og du har store pupper. Men nå holder det for i kveld. Jeg har overhovedet ingen tro på at dette programmet skal bli suksess. Men likevel så skal jeg komme tilbake om 6 uker for å se om det har blitt noe morsommere. Je vous remercie, cher putain. Så dere også forstår. Takk for meg, horebukker. Neste ukes roast fra januar. Tommy Steine, mann med et så stort ego at han valgte å legge på seg flerfoldige kilo bare for at det skulle bli mer Tommy Steine her i verden. Altså, jeg sier jo dette for å hjelpe deg, Tommy. Vi må jobbe med selvinsikten din. Du melder deg ikke på 71 grader nord når det en sakkosekk på to bein.